Hei så folkens, Embos her, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal vi spille med Survival Games. Og ja, i dag glemte jeg å gå inn på Survival Games, for jeg startet episoden. Det som er at jeg bruker Quick Time Player, og da må jeg trykke på en knapp for å kunne starte. Så, da skal vi starte. Ok, vi skal spille Survival Games på The Hive, som vanlig. Moja. Seriøst, skal jeg... Men der altså, vi er på The Hive. Ok. Oi, skur nå, nei. Ok, jeg er ikke så veldig berømt eller kjent på YouTube, så det er ikke så, det er ikke så mange folk som tar og så liksom kjenner meg og sånt. Ok, hva sier vi? SG53. SG53. Der kom det jo nå. Der kommer de bøtter og spann. Og nå skal vi... I'm recording. Ok. La oss se. How many subs, mate? Please sub me. Okay, let's go there. I have 6 subs. Please sub me. I'm recording right now. Ok, let's see. Nei, begynner å snakke engelsk. Ok, la oss se her. Det er ingen som sier hei til YouTube. Ingen som bryr seg. Nei, da fikk jeg ingen kake heller. Jeg håper at ingen tar det så. Der blir jeg slått. Det er en sopp i hvert fall. Ha, og sopp! Den var allerede tatt. Skal vi si, det er en ganske dårlig start, men der fikk vi en kjest opp ut. Skal vi se, da kommer det noen, så vi går ned på denne veien. Det ser ut som at det er noen som følger etter meg. Det er han hadde snøy, den. Det er Levin. Hun er bæren. Ja,
var skummelt. Da går vi finne en annen. Vi skal vi se... SG 85, 85. Ok, vi går på navn. Skal vi se. SG1D. Ok, la oss se her. Sånn, da står det I'm record. Bla bla bla. When yeah. Okej, jag startar väl snart. Okej, jag ser här. Se här. Och så skriver jag. Nej. Nej. Och vi ska in på själva. Ja, då kommer liksom att det är det. Nej. Då startar vi I'm not I'm not ha. Ett steinsverd. La oss se, får vi drept han der? Har han lenge nok i kjesten? Ja, det har han. Da får vi også spiralweb. Og vi starter da også med en lær. Ikke det beste man kan få, men vi fikk i hvert fall et steinsverd. Ok, håper det er en kjest her. Her går den. Gå inn her. Skal vi se hva vi gjør i den. Å, her er det noen vett. Noen tullinger. Thank you.
kanskje egentlig burde si noe om han, jeg vet ikke. Come back here! Ok, jeg suger comebacken, men vi vant. Ok, nå må vi nesten hype oss for noen av de dårligste filmene. Ok, vi trenger ikke å hype lenger. Oi da. Hvem er det? Hvem er han her? Åh, shit! Nå dreper jeg fort. Trodde han teamet meg, altså. Må aldri gjøre det igjen. Ok, vi prøver på nytt. Der, SK99. Bare for å sette et punkt. It's so impossible. They see me rolling. They hate it. Ooh! Wait. Ah, sorry. You see me rolling, they hate it, that I feel it back together. They see me rolling, they see me rolling. Ok, la oss se her om vi finner det andre stedet. Er det her det går nå liksom? Niks. Ok, kanskje her, nei. Ikke der, nei. Kanskje her. Bare gå på denne her. Sånn. Vent, her er det en parkour, det glemte jeg. Ok, da starter vi med parkour. Første jump! Nei! Ah, klarte ingen jump. Ok, her er vi igjen da. Ok, jeg håper bare vi får teama med noen. I stedet for å drepe folk, så burde jeg kanskje liksom... Noe som du gjør der. Oi, hva er det han? Hva? Hva er det han? 3, 2... Down! Ok, vi kommer oss veldig bra her. Vi fikk bare en iron. Ok, vi fukker oss i denne chesten her. Det var det ikke noe. Vent, hvor kjent nå ble det armen vår. Min. Ok, skal vi kanskje prøve å teame han? Skal vi prøve på det? Vi prøver på det vi. Prøver å teame. Hei du, jeg prøver å teame deg. Kompis, kompis. Ok, han der hacker altså. Jeg slår han cirka 5 ganger eller noe sånt, og han hadde bare gull. Gullgreier, det der er hacks, ass. Jeg gidder ikke å spille med hackere. Jeg skal så hardt kjøpe en rank her, og så kikker jeg.
ikke sånne folk som det er. Det er ikke sikkert at han hacker da, men... Altså, det så veldig ut som det. Er det et Treasure Island her? Nei, jeg er ikke på den. Det blir veldig vanskelig. Anyway. Just kidding, I know the door is. It's the door. Mmm, yum, candy. Mmm, piece of candy. Mmm, candy, candy. Where's the freaking chest? Alright. Everyone's speech without me. Det ble denne her, vet du. Det ble den jeg ikke ville ha. Dette blir nok siste. Jeg fikk en jernbrusplate, da. Boost. Jeg tenker om vi skal være til ferdig løpet av... Let her, you bastard! Stop! It was magic! It's coming for me! No, wait. Maybe we should kill him. What I should do. Så bomma der. Drepte vi en eller? Nei. Det blir ikke sørre. Ok, da drepte jeg han her. Prøver. Dette klarer vi ikke, folkens. Vi løper det. Jeg tror vi kan løpe det også, folkens. Vi går, og så prøver vi å få hyl litt.
Ja, vi fick den diamanten då. Så jag har en champagne-table. Det var skickligt länge nu. Många plöjer så här. Jag tror nästan inte att checka det. Jag tror att jag gör det. Fortsätter. 20 kroppar så här. Riktig deathmatch nå, altså. Det er jeg litt klar for. Jeg har ikke noe. Har ikke noe tatt. Nei, jeg har ikke noe svaret. Nei, det er ikke noe tatt. Jag tror det var nu här uppe. Nej. Nej, ingenting där. Okej, låt oss komma oss väck från detta stället om det går an. Okej, där har vi något. Där, förlåt. Okej, vi kommer oss förbi den i så fall. Här har vi vart. Det går över dit. En fjärde. Jag måste sticka så trenger jag en till diamond. Okej, då ska jag ha det. Här är en fyr. Du har bort ingen av slam. Ska vi sätta oss inne? Kom bara runt där.
bare se igjen. Line! Vil du ha en liten for folkens? Hæ? Hva sa du? Nei, ingenting. Vil du ha en av disse? Eller vil du spare dem? Hæ? Vil du ha en av dem? Spør han som sitter der. Emil, har du spist opp alt? Hva er det da? Den må komme oss vekk her fra oss. Kan du smake? Hvorfor jeg lar? Og der gikk det heldigvis. Kan denne mannen gå til? Revansj. Neimen. Jeg prøver å ha det fint alene. Hilde? Ugjennomgåelig! At det går an! Hvor mye er klokka? 7:30. Vel, vi avslutter episoden der, folkens. Ha det bra.